What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Tjener inn til 100 poeng, så du får 5 poeng per du hjelper. Så det vil si nesten 20 stykker du skal hjelpe da, før du er oppe i 100 poeng. Kan jeg hjelpe litt? Nå skal jeg pille seg. Du har redd meg kaffesepper. Tusen takk. Away we go! Vi visste ikke at han bodde her i Kilsen. Takk for hjelpen. Heilig! Alt. Hei! Nå skal du ta blåse opp... Skal jeg blåse opp fem, eller? Ja. Det er jo bra! Du skal stå på en inngang, Bjørn. Nei, vi må ikke stømme. Vi må reddes. Skal vi høy! Hei! Han kom veien! Han kom veien! Full på øl, full på kjærlighet. Vi har den ølen på innsida her. La oss se lenge holdet ølen her. Bjørn skal ha noen spørsmål som vi selv har laget, så han skal svare på så godt han kan på. Spørsmål om meg. Hva så? Hva er det? Jeg gleder meg at du skal ta det. Ja, det var slags.